Jeg har lett der alle har lett, bakom hver velbrukte plog. Velkommen til Randaberg. Dette da hjembygda mi. Randaberg ligger som den nordligste kommunen på Jæren, og grenser kun til Stavanger i sør. Resten av bygda omgitt av sjø. Nå skal jeg vise dere litt av hvorfor Randaberg er en fin kommune å vokse opp i. Hva er vel bedre på en dag som dette enn å starte rundturen på Vistestranden? Her har vi da en lekker strand man kan bade på, man kan dra ut og fiske, man kan plukke krabber, og man kan også ta en tur på Vistestrandhotell som ligger bak oss her, hvor det finnes tilbud for både overnatting eller en bedre middag. Kystlinjen her på Vestlandet er preget av tyskerne. Her er en av mange bunkerser du kan finne her på Vestlandet. I 2011 passerte Randaberg 10 000 innbyggere. Litt færre var det for 8000 år siden. Da var det her de holdt til. Svartehåla var hjem for de første bosetningene her til lands. Før i tiden gikk vannet helt opp hit til hula, og de kunne fiske nærmest fra terrassen her oppe. De kunne faktisk fiske rett fra verandaen, og utsikten er ikke feil den heller. Apropos god utsikt. Her på Tungenes ble det bygget et fyr allerede i 1828. Dette for at sillefiskerne skulle få en tryggere innreise til Stavanger. I 1828 valgte en familie på Tunge å sette talglys i vinduet slik at fiskerne skulle få en tryggere innseiling til Stavanger. Så i 1868 tok fyrvesenet over og valgte da å sette fyret til her på Tungenes. Dette ble da altså Tungenes fyr. Da var vi kommet til veis ende i min lille reportasje om Randaberg. Men som dere ser, Randaberg er ikke bare natur, det er også store kulinariske opplevelser. Nei,